tellingene, og 1875 ble fisket endelig ansett som geskjeft. For den tid var det bare noe noen drev på med, og som klarte seg på det vi kaller teft. Samme året fikk de kjennetegn, og alle blei behørig registrert. Det var ikke lengre mulig å være anonym, og avvik blei ikke tolerert. Saltvannsfolket hadde vind i seila, her hvor de med en gang slo seg ned. Som berga seg på sjøgre som mare halm, og som hangla gjennom livet på det. Langs Vårdela kysten drev folk og fiska forholdsvis nære land. Fra en håndklinka kokk til ei hjemmesnekra balje som stadig måtte øses for vann. Men så kom båter med motor og dekk, og skøytene fant sin form. Og skrog blei bygget av varmvalsa stål, utviklinga var enorm. Saltvannsfolket hadde vind i seila, her hvor de en gang slo seg ned. Og som berga seg på sjøgre som mare halm, og som har hangla gjennom livet på tid. I 1960 sprang litt av en nyhet, ja det var nesten så folk fikk hikke. Et båtskrog av plast var en sensasjon, smått om senn kom det etterlengta nikke. Og visste du forresten at TK00B er betegnelsen for Bamble kommune? Og bæres av båter i aktivt fiske, en avart av fortidens rune. Saltvannsfolket hadde vind i seila, her hvor de en gang slo seg ned. Og som berga seg på sjøgre som mare halm, og som har hangla gjennom livet på tid.